Gjør veldig mye allsidig da. Mye forskjellig trening med kettlebell, og så stenger, og så er vi ute, og så er vi i svømmehallen, og så er vi i klatreveggen, og det er veldig mye forskjellig trening. Og det at vi får besøk fra ulike personer som kan holde foredrag for oss, som er treningsrelatert, og relatert til det vi driver på med her, er veldig bra, fordi da får man et innblikk at, ok, ja, men det er noen som faktisk går til via kun treningen. Sykt, sykt billig, sykt varmt, og bare med verdens beste gjeng som man har blitt godt kjent med i løpet av hele året, og så skal man da til utlandet sammen og trene og dra på sightseeing, og det var helt fantastisk. Hey, hey.